Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Dette er Har jeg funnet kjærligheten? Del 25! Det er en sjans for at jeg har funnet kjærligheten med hun som jeg... hun som jeg festet sammen med. I... Del 24, og jeg mener også at det også i del 23, kanskje også 22. Akkurat, jeg ikke helt sikker da, men i alle fall så, ja, jeg glemte i hvert fall i del 24 og del 23, jeg ganske sikker på at jeg også glemte å si det i del 23 også. At jeg spurte ikke om jeg kunne filme den festen som jeg var på eller var hos eller var på da når jeg festet med hun dama. Men jeg nevnte det, altså jeg nevnte filming og legge ut på YouTube, og for hun da, for hun så er det greit å bli filmet, men ikke at det blir lagt ut på YouTube, ja, sånn som jeg har skjønt det. Når det gjelder hun, så jeg har jo lyst til å kline med, ja. Men jeg har lyst til det, men samtidig så har jeg ikke lyst. Det høres som at jeg sier en ting også. At det høres som at jeg sier først en ting, og så sier jeg noe annet. Det er vel akkurat det jeg gjør. Ja. Men, det er ikke mitt game, altså. Det er ikke det jeg... Det er ikke sånn jeg vil være, da. At jeg er en sånn person som først sier det, og så sier jeg det. Eller, ja. Eller, jeg mener var det... nå begynner jeg... Jeg mener var det var noe sånt jeg sa. Altså, jeg glemte hva jeg der å prate om nå. Når jeg da nevnte at det er det jeg sa. Når jeg nevnte at det er det jeg sa. Men det er fort gjort å glemme. Men det er veldig kjipt å, hvis det er noe jeg ikke får fullført, eller hvis det er noe jeg ikke fullfører, hvis det er noe jeg ikke fullfører å si, så, eller hvis det er noe jeg ikke fullfører å si, det er mulig, fullførte det, jeg er jo ikke ferdig med å filme denne videoen, så jeg er ikke ferdig med å prate i denne videoen. Så det er jo
når jeg da fullfører, altså når jeg da fullfører, altså når jeg da tænkte at nu afslutter jeg videoen, da føler jeg at nu har jeg pratet nok, at nu har jeg fået sagt nok, så da nu har jeg fået pratet nok. Ja, og så siger jeg jo det jeg siger rett før jeg stopper å filme. I dag så har jeg skrevet til jeg tror det er hun som jeg hun aller første som ikke bor i samme land som meg selv. Hun som jeg da snakker om i hvert fall i den første har jeg funnet kjærligheten videoen. Hun som jeg begynte å hun første som jeg har skrevet til, som jeg da i hvert fall prater om i den første har jeg funnet kjærligheten videoen, kanskje i den andre og kanskje tredje også, men i hvert fall i den første. Altså hun hun første jeg skrev til, som ikke bor i samme land som meg selv. Eller ja, hun første jeg tok kontakt med. Og som jeg skrev til. Jeg har skrevet til. Som ikke bor i samme land som meg selv. Så jeg mener at jeg i hvert fall prater om i den første har jeg funnet kjærligheten i noen kanskje andre og tredje også. Husker jeg, har jeg skrivet i dag, men har ikke svart. Jeg skrev til det, og så sendte jeg en sånn invitasjon til å ha videosamtale, men vi kunne ikke nås. Det kan ikke nås med at det sto. Ja, og så sto det at hun navnet hennes da, og så gikk litt på en videochat med deg. Ja. Ja da. Men det altså jeg burde prøve å finne en dame på et utested. At jeg får kontakt med en dame på et utested i, ja, for eksempel Drammen. Og hun bor da sannsynligvis i samme land som meg selv. Men det er ikke så enkelt det der. Altså, når det gjelder å få kontakt, ikke sant? Det ene ting er jo å gå bort, men det er ikke, altså, det er ikke dermed sagt at dama passer for meg. At kjemien stemmer, at hun passer for meg. Så, ja. Ja, men det som skjer, det skjer. Jeg har en mistanke om at dette ikke blir den siste har jeg funnet kjærligheten videoen. Jeg har en mistanke om at dette ikke blir den siste har jeg funnet kjærligheten videoen. Det blir helt sikkert en del 26 også, og del 27 kanskje til og med helt frem til 30. Kanskje enda at det blir altså 31 til 32, ja. Så det som, altså det er klart at det er jo kjipt å
ikke ha dame. Men altså, når det gjelder hun som jeg har, som jeg nylig festet sammen med, så er det en dame som jeg ikke er interessert i. Og jeg vil jo ikke juge for deg, ikke sant? Jeg vil jo ikke si at jeg er interessert i deg, og det, jeg vil ikke gjøre det. Men det har jeg faktisk gjort, etter det jeg kan huske, og da, det høres ut som at jeg sier en ting, og så sier jeg noe annet. Men det er virkelig ikke det som er gamet mitt, at det er ikke det som jeg, at jeg tenker ikke at jeg har lyst til å holde på sånn. Men at jeg har faktisk gjort det stikk motsatt av det, at jeg sier at jeg vil ikke gjøre det, men så har jeg faktisk gjort det. Men så har jeg vel sagt etterpå at jeg ikke, nei, hvordan er det? Men det handler om at, altså det er mulig at det jeg sier høres veldig rart ut, men jeg mener virkelig ikke, altså. Også, jeg mener ikke å si det, og så si noe helt annet, at jeg, eller at jeg da mener å si det, og så, at jeg, altså hvis jeg har gjort det, hvis jeg har sagt det, at jeg sier det, og så har jeg gjort det stikk motsatt. Altså, det, altså jeg hvis jeg har gjort det sånn, så har jeg gjort det sånn, ikke sant, at det er, hvis det er, har man gjort noe, så har man gjort det, ikke sant, eller hvis man har gjort det, og man har gjort det, hvis man har gjort det, og man har gjort det, så er det sånn. Men altså, jeg prøver helst å unngå, og at når jeg da tenker at det er egentlig ikke det jeg vil gjøre, da vil jeg ikke egentlig gjøre det. At jeg prøver å holde meg til sånn jeg ikke vil gjøre. Enten vil man gjøre det, eller så vil man ikke gjøre det. Altså, jeg mener ikke å lure hverken hun som jeg nylig festet med, eller de damene som ikke bor i samme land som meg selv, som jeg har hatt kontakt med, og de damene som jeg fortsatt har kontakt med. Jeg mener ikke å lure de heller. Ja. Så jeg ser ikke på det som at hun som jeg skrev til i dag, som jeg tok kontakt med for lang tid tilbake, som jeg mener er det første som jeg tok kontakt med, som ikke bor i samme land som meg selv, Altså,
altså hun som jeg da hun første jeg tog kontakt med som ikke bor i samme land som meg selv jeg ser ikke på det som at hun at det er jeg som jeg fortsatt har kontakt med fordi jeg skrev til deg og sendte forespørsel og videosamtale men hun svarte ikke på videosamtalen og når jeg skrev til deg så det nei da. Men altså, jeg prøver virkelig ikke å si det, og så da i forkant at jeg har gjort det stikk motsatte. Altså, jeg, når det gjelder hun som jeg nylig var på fest hos, så mener jeg at det tilfellet at sånn er det at jeg ikke er interessert, ja, men så har jeg sagt det, ja. Det er ikke sånn, altså, jeg prøver å holde meg til det jeg egentlig vil, da, og det jo at jeg ikke er interessert, at jeg har aldri vært interessert i denne dama som jeg nylig festet med. Så da vil jeg holde meg til det, ikke sant? At jeg føler at jeg, ikke sant? Jeg har aldri vært interessert i denne dama som jeg nylig festet med, og da vil jeg holde meg til det. For det det som sannheten. Når det gjelder hun, da. Men alt det andre, det har jeg ljuget om, altså. Neida. Neida. Altså, jeg vil holde meg til... Jeg vil holde meg til sånn som jeg virkelig føler, da. For jeg vil jo ikke ljuge. Jeg vil jo ikke egentlig det. Men når det gjelder alle disse damene som ikke bor i samme landet som meg selv, det er jo damer som jeg er interessert i. Men den bor ikke samme land som meg selv. Og det gjør det veldig vanskelig. Men de er jeg faktisk... De damene... De er alle disse damene som ikke bor i samme land som meg selv. De er jeg interessert i. Jeg er ikke interessert i denne dama som bor i samme land som meg selv. Som jeg nylig festet med. Men alle disse damene som jeg har skrivet til på, eller tatt kontakt med på nettet. Jeg har skrivet til på nettet. Alle disse damene som jeg har skrivet til på nettet, tatt kontakt med på nettet, skrivet til på nettet. Det er damer som jeg er interessert i. Og hun som jeg skulle møte
i Drammen, som jeg ikke fikk møtt. Jeg føler jo at hun lurte meg. Jeg føler meg sikker på det, men jeg jo ikke helt sikker på om det det som tilfellet. Men men det jeg som jeg også interessert i, som bor i samme landet, og hun bor i samme landet som meg selv, men jeg, det altså, hun som jeg nylig var på fest hos, som bor i samme landet som meg selv, hun jeg ikke interessert i. Alle disse damene som ikke bor i samme landet som meg selv, de jeg interessert i. Og hun som en annen som jeg som jeg ikke har vært på på fest sammen med. Men som jeg da skulle møte i Drammen, som også bor i samme land som meg selv. Jeg som også bor i samme land som meg selv, som jeg ikke har vært på, som jeg ikke har festet med. Men hun bor også i samme land som meg selv. Hun jeg også interessert i. Takk til dere. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.